Ser som han velger her å spille Paladin-dekket sitt, og tar sjansen på at Sea Giants blir håndtert. Det er jo helt klart et anti-agro Paladin-dekk. Han spiller Zombie Chow, True Silver's Muster, altså. Dette er jo ikke et Control vs. Control Paladin. Sånn som mange velger å spille, og som er på en måte et dekk som man kan spille Paladin med hvis man vil vinne over for eksempel Control Warrior eller andre veldig trege dekk. Dette er jo et anti-agro dekk. Ja, og han klarer å håndtere denne flame-impen her med Zombie Chow. Mm. Jeg vil tro at han antagelig Colvin bare spiller Hunter Creeper her og håper på å trade den inn i Sheik sine minions neste turn og spille Knife Juggler, så du får to knives. Dessverre for Colvin her så har han to Defender of Argus på hånda, som gjør at han får antagelig en ganske dårlig curve. Han må trekke en mana minions neste turn. Og jeg setter litt spørsmålstegn rundt om Defender of Argus er fortsatt viable for Sulok. Men Su er jo selvfølgelig veldig fokusert rundt å ha value. Og Defender of Argus er jo en av de største value-placene i agro mot agro, når du plutselig får en ekstra HP på minions dine. Jeg synes jo at Defender of Argus er et helt fantastisk kort, men i motsetning til Kjeks for eksempel, så er ikke jeg en fyr som sitter på veldig god RNG. Det går stort sett dårlig for meg, og derfor så spiller jeg kun én Defender of Argus etter litt for mange sånne dobbelthender. Det å spille to Arguser er litt whisky, for det ender opp kan ende opp i en situasjon som det her, og det er jo nettopp det han har gjort, men det kan samtidig se ut som det ikke er så ille, fordi sjansen er veldig god for at han fortsatt kommer til å ha noe å spille ut Argusen sin på neste runde. Her kan Kjeks droppe Consecration, han har to av den, så han har på en måte kan ikke bruke den. Jeg vil tro at han antageligvis gjør det. Han kan gå for True Silver, det er et kjempedårlig play. Utrolig anti-value. Han kan gå for det play her og ta ut 2-1. Han kunne også coine ut Belcher, som ville ha dealet med mye av brettet hans. Men det som er med Warlock er at Warlock har så mange attack buffs og lignende at du vil jo helst bli kvitt minions på din tur, og ikke være avhengig av at de angriper inn i din taunts, fordi det som er en 1-1 på din runde, kan fort bli en 4-1 på Colbein sin runde. Ja. Og han trakk jo også en Handsome Mechanics som kunne blitt enormt farlig. Og her ser vi at Colbein legger ut enda en Defender of Argus og Clockwork Gnome, og jeg vil tro at Sexy kommer til å spille Consecration og attack Defender of Argus, og antageligvis coin minibot skyder mot. Minibot er et utrolig deilig anti-Su-kort, fordi du ofte kan få 2-for-1 mot lav health minions, og Su er jo nesten kun low health minions. Ja. Utrolig fint for han kan ha begge Consecrationsene, det er jo kjempeoptimalt mot Su. Hadde han ikke hatt en Consecration til nå, så hadde den Enhanced Mechano-kanonen blitt veldig, veldig farlig. Nå jeg tror at disse to Consecrations her har reddet Kjeks utrolig dette gamet her. Ja, det... Uten de to kortene så tror jeg han hadde slitt veldig. Hadde men nå har han allerede slitet ut Colbein ganske kraftig. Jeg tror det blir vanskelig for Colbein å komme seg tilbake her. Alt Colbein spiller nå er 2 health minions, og det er jo, som vi nettopp nevnte, noe skillet minibot gjør det utrolig bra mot. Ha flaps med kniven, så det blir ikke en 2-for-1 på minibotten, heller en 2-for-2. Nei. Nei, 1-for-1, mener jeg. Sett litt spørsmåltegn rundt at han ikke velger å spille True Silver Champion her for å fjerne Direwolf Alpha. Jeg vil tro at det antageligvis er det beste playet for å utvikle den, og så spille en Silverhand Recruit, men selvfølgelig er jo ikke Sludge Belcher noe særlig dårligere, det heller. Sludge Belcher er fin å få ut, men True Silver Champion på Zero Power hadde vært på curve, og da ville han dessuten neste runde også hatt True Silver, så developer value for neste runde nå. Mye Wind Fury på Colbein, det game her. Eller ja. Den matchen her. Dessverre kommer ikke det han til å hjelpe han noe som helst. Her blir det True Silver Champion og Black Knight, faktisk, Black Knight, ja. Ut med den, og så sannsynligvis Sludge Belcher inn i Direwolfen. Ja. Og da var... her var jo to av tre alternativer dårlige for minions hans. Både Taunt og Wind Fury ville vært helt ubrukelig for han, han måtte ha Divine Shields. Uheldig å ikke få et eneste et, selvfølgelig, men det er litt av risikoen med å gå en Hanzo Mechano. Men han får altså ut Sea Giant'en sin her. Sterkt kort, selvfølgelig, men han blir nok nødt til å bruke den på å angripe en 1-2 slime neste runde. Her kommer også Belcher nummer 2. Jeg vil tro at kanskje Kjeks her ønsker å spille Kael'thas Hand, bare trade her. Vanligvis så ville jeg ikke gjort dette her mot de aller fleste decks. Men mot Su så er jeg ikke så redd for å få ut Kael'thas Hand-wardet, for det er så lite Su kan gjøre for å deale med
store minions. Ja, det eneste måtte være å bruke Siege Engine til å trade, men nå har jo Kjex denne 1-2-fronten, og han vet jo det at selv om Zulox ofte har mange måter å gi mer damage til boardet sitt på, så har de ikke noen måter å deale damage direkte til en minion, det må gå via en av sine egne minions, og når Coldbane her bare har én minion, så kan han godt buffe minion opp til 100 attack hvis han vil, det hjelper ikke, han må fortsatt via Surfer. Jeg skjønner ikke hvorfor han attacket denne slimen her, den gjør bare én mer damage på Sea Giant. Det er rett og slett kun en damage ekstra på Sea Giant. Jeg tror kanskje det må være enten i frustrasjon over å ikke se gjennom, eller rett og slett så han taper her. Det betyr at Kjeks tar enda et game av Coldbane, og det er 3-1 til Kjeks.